Ja, så var det en gang vi var på møte, og da var det riktig mismodig, det må jeg bare si, for da var det til og med en forkynner som sa det at vi må jo være klar over det, sånn at det profetiske ord, det inneholder jo så veldig, veldig mange tema. Og så er det om å gjøre innom de her temaene, det virker på meg som at jo flere, jo likere var det. Det blir for mye synd og nåde, sa han. Og så gikk jeg hjem. Så slo det ned i meg det som vi kan lese i Johannes åpenbaring. For han hadde jo sagt det sånn, det profetiske ord, det har så mange fasetter, og jeg er jo for så vidt enig i det. Men alt har sitt sentrum, og det var det som manglet i den uttalelsen hans. Og så leser vi her i Johannes åpenbaring, det første kapitlet. Salig er den som leser, og de som hører det profetiske ord. Ja, hvor er det for nå? Det profetiske ord. Tar vare på det som står skrevet. Der står skrevet, for tiden er nær. Og så er det Johannes som sier til de 7 menigheter i Asia, og så kommer det første ordet. Nåde. Nåde være med dere, og fred fra ham, ifra Jesus. Ja, det er det taler om i skriften. Det er Guds nåde i Jesus Kristus. Og så leste jeg videre. Kom til det 5. verset. Og fra Jesus Kristus, det troverdige vittne, den første fødte av de døde og herskeren over kongene på jorden. Han som elsker oss og løste oss ifra, hvor for nå da? Fra våre synder med sitt blod. Og så var det som det slo ned i meg, jo, det er synd og nåde. Synd og nåde. Og så har jeg gått og tenkt mye på i det siste, hva er det som gjør at det er så lite vekkelse iblant oss? Det kan være mange årsaker til det. Og vi lever i den siste tid, og Satan er aktiv. Og det er heller ikke så lett å reise rundt som forkynner, det kan jeg godt si. Det er akkurat som en ikke blir av med budskapet, sånn som det kunne være før. Og jeg har tenkt mye på det, hvorfor er det så lite vekkelse? Og så har det talt mer og mer til meg det siste. Jeg tror det er mangel på ordet om korset. Vi er så flinke i vår tid til å ha ulike emner og spissformuleringer, og det er ikke måte på hva vi kan få til av emner, og interessant kan det være på mange vis, ja. Men hvis sentrum og utgangspunktet er feil, hvis ikke det er ordet om korset som er det sentrale og som er vår mat, og det vi trenger for himmel og jord for å bli frelst, da blir det fånyttes alt sammen. For det er den røde tråd gjennom Guds ord, lammets blod som renser ifra all synd. Og hvis vi glemmer det, eller hopper bukk over det, ja, da blir det heller ikke noe vekkelse og sant liv, hvis ikke vi får se at vi er frelst for Jesus skyld. Han ga sitt liv, var fint å høre til åpning. I hans blod så har vi rensing ifra vår synd. Det er vel han Søren Kirkegård, hvis jeg husker rett, som har sagt det at den uendelige bekymring, hvor er det ifølge han? Jo, skyldig til døden for syndene mange. Den uendelige bekymring, skyldig til døden for syndene mange. Og da trenger vi en frelser. Og han har gått til Golgata kors og gjort soning. Og der er vår redning om vi fikk gripe det. Og så er mint om å si litt om det som står da i 1. Korinterbrev i dag, det 2. kapitlet og det 2. verset. I Jesu navn. For jeg ville ikke vite av noe blant dere uten Jesus Kristus og ham korsfestet. Der har du summen.
Jeg vil ikke vite av noe blant dere uten Jesus Kristus og ham korsfestet. Og her i Bibelen min så har jeg notert i margen Slottskirken i Wittenberg. Og hvorfor har jeg gjort det? Jo, der hengde et maleri. Det er Martin Luther som står på talerstolen og taler Guds ord og ser ned i en åpen bibel og med pekefingeren ned i ordet. Og på veggen, sånn at tilhørerne får se det, der hengde et flott maleri med bildet av Jesus på korset. Så når Luther taler og peker ned i ordet og har det som utgangspunkt, ja, så maler han Kristus for sine tilhørere. Det synes jeg er et veldig fint bilde. Sånn skulle forkynnelsen være at vi fikk se at Jesus hang der for mine synder. Det var for deg og meg. Det var for oss, vi som er kommet hit til møtet i kveld. Og det trenger vi å høre om igjen og om igjen, for det er vår mat. Det kan vi leve på, og det kan vi dø på. Og i det første kapitlet her i første brevet til Korinterne, så står det jo i vers 18. For ordet om korset er vel en dårskap for dem som går fortapt, men for oss som blir frelst er det en Guds kraft. Og så gikk tankene mine videre til å få ta med og lese det også. Innledningsvis her noe fra Romerne. Der det står i det første kapitlet og det 16. verset. For jeg skammer meg ikke ved evangeliet, for det er en Guds kraft til frelse for hver den som tror, både for jøde først og så for greker. Tenk, vi har reknet med vi også, vi hedninger her langt oppi det høye nord. En Guds kraft til frelse for hver den som tror, både for jøde først og så for greker. Den som ikke har noen gjerninger å vise til. Og det her ordet, synd og nåde, jo, det er som i en sum her i Romerbrevet, og i 1.18 står det, for Guds vrede blir åpenbart fra himmelen over all ugudelighet og urettferdighet hos mennesker som holder sannheten nede i urettferdighet. En dom over synda. Og så blar vi litt lenger utover i Romerbrevet og kommer til det tredje kapitlet og vers 21. Men nå er Guds rettferdighet, altså den som kommer ovenfra, det som mennesket aldri kan skaffe til veie. Men nå er Guds rettferdighet, som loven og profetene vitner om, blitt åpenbart uten loven. Det er Guds rettferdighet ved tro på Jesus Kristus, til alle og over alle som tror, for det er ingen forskjell. Tenk, en sånn Gud har vi med å gjøre. Og vi kunne ha lest videre om nådestolen ved troen som det står om i det 25. verset. Et avsnitt her som jeg er veldig glad i. Og Gud som viste, han demonstrerte, kan jo oversettes som, sin rettferdighet. I den tid som nå er, så han kunne være rettferdig og rettferdiggjøre den som har troen på Jesus. Hvor er så vår ros? Nei, den er utelukket. Det kommer ifra Gud. Det er han som skaper det ved sitt allmaktsord og skaper noe nytt. Jo, det ble vunnet en seier på Golgata. Og det korset som ble reist på Golgata, det vil for alltid, og det må alltid, bli stående som de kristnes store seierssymbol. Og da taler vi om det tomme korset, som vitner om at Jesus er stått opp igjen. Og det blir ganske så forskjellig fra krucifikset, som vi finner så mange av i Sør-Amerika, der vi har ferdes av og til. For krucifikset, det minner nok, riktig nok, om Jesu lidelse og død, men det tomme korset, det vil ha en spesiell plass for det sanne Guds folk, for det vitner om at Jesus, han henger ikke lenger der. Han ble lagt i grav, og så stod han opp igjen til din og min rettferdiggjørelse. Der ligger frelsen. Korset er tomt, og døden er oppslukt til seier. For de kristne så betyr Golgata alt. Og det vil jeg også vitne om for min egen del.
Åh, hva skulle jeg gjort? Kunne jeg stått her uten det? Ordet om korset, Golgata og det som Jesus gjorde da han led, han, Guds sønn, og sant menneske til frelse for alle våre synder. Det har vi lest her. Vi klarer liksom ikke å gripe det. Det som han sa, en kristen forkynner og leder på hjemplassen vår der vi bor nå. Jeg klarer ikke å forstå det, sa han, men jeg må bare klynge meg til det lall. Av og til liksom bare i trassene. For det maten, det livet. Forstå det uttrykket rett. Tenk hvilken kjærlighet Jesus vist da han lot seg spikre til korstreet som din og min stedfortreder. Det har skjedd. Han ble hengt på korset i det og med et sted. Og så kan ikke verdens barn og de ugudelige og fariserene og alt, de kan ikke annet enn å trekke liksom på skuldrene av det her med korset og Jesu lidelse. De forstår det ikke. Det naturlige mennesket heller ikke. Vi kan ikke forstå det som skjedde på Golgata med vår tanke, med vår menneskelige fornuft. For de fleste så blir korset bare et symbol til en slags medlidenhet for Jesus. Korset kan kanskje inspirere noen til å bestemme seg for, eller ha det her forsettet, at en skal gjøre så godt en kan, i respekt for Jesus, og ha han som forbilde kanskje. For de ufrelste så kan korset aldri bli virkelig liv. Nei, det kan bli mye til etterfølgelse kanskje, eller at en bestemmer seg for å leve etter det her budskapet og ha korset framfor seg. Og det er så mange mennesker i vår tid også, som ikke nekter for at Jesus hang på korset, men det blir aldri et virkelig sant liv, for en har ikke erfart. Der hang min synd. Der hang min synd. Der fikk min synd dommen. For Gud er en hellig Gud som ikke tåler det minste fnugg av synd. Og der hang jeg skyldig. Jesus har betalt i mitt sted. Det var mange slags mennesker i Jerusalem denne siste påska da Jesus levde. Vi er inne i fastetida nå, og det kom for meg at vi skulle også si litt om det som skjedde da Jesus måtte opp til Golgata for å dø. Og samtidig bare minne litt om alt det som gikk i oppfyllelse, alt det som var profetert om. Det var mange detaljer, ser det ut som, men det var ting som ikke sto der i Det gamle testamentet på slump eller tilfeldig. For ved at det var forutsagt sånn og sånn, og så nevnes det i Det nye testamentet at ifølge, her ble skriften oppfylt som sier sånn og sånn, og det er så trostyrkende. For det måtte skje alt akkurat som Gud hadde bestemt. Sånn måtte det bli. Det var ikke noe menneske, hverken Kaifas ypperste presten eller hvem det nå var, som kunne forandre på Guds plan. Nei, Gud har kontrollen. Akkurat sånn skjedde. Sånn som han ville det. Til fastsatt tid for ugudelige. Akkurat da Gud har bestemt, og det behaget han. Da hjelper det ikke om ypperste presten sa nei, ikke på påskehøgtida. Jo, nettopp da, for han var jo det sanne sonofferlam, det påskelam som ble slakta, det var Jesus Kristus. Så kom han som en oppfyllelse, nettopp i Guds time, da det behaget han. Vårt påskelam er slakta. Det har skjedd, og det er Kristus, Messias, han som det har blitt profetert om helt ifra syndefallets dag, det var han som hang der, etter Guds plan. Jesu disipler, de hadde nå spist påskelammet sammen med Jesus. De hadde sunget lovsangen i lag med Jesus. Det er underlig å tenke på
at lovsangen, det var jo en åpenbaring av Jesus. Nå satt han midt imellom dem, man tror om de forstod noe av det. Hovedhjørnestein som har vært forkastet, sang dem om der også i den påskesangen, lovsangen, salme 113-118. Første delen før måltidet og den siste etter måltidet. Og Jesus hadde bedt den ypperste prestlige bønn sammen med disiplene sine, og vi merker og fornemmer for en kjærlighet til disiplene sine. Han har bedt for dem, og han ber for sine, han ber for oss, vi som hører han til, at vi skal bli bevart og komme gjennom denne verden, enten det blir et livsløp som kort eller langt. For målet der fremme for en pilegrim, det er himmelen. Og så er det hans største ønske at du og jeg skal nå dit. Ja, så hadde de vært med da og sange lovsangen, men når det kom så langt at de var med Jesus til Getsemane, da står det at de somna. Å, det viser hvordan menneskenaturen er. Jeg er overbevist om at du og jeg hadde vært akkurat somna på samme vis. Hadde vi vært med Jesus. Da natta kom, de klarte ikke å holde seg vaken, men like fullt så var de elsket til det siste. Det er underlig å lese. Nå hadde de knapt sett på avstand det som skjedde i Getsemane, for som sagt, de var så trøtt og somna ifra det hele. Men da det kom så langt at Jesus sto der overfor yppersteprestene og fariserene og hele vaktstyrken og alle de her skuelystene som var med i opptoget og kom inn i hagen der med lamper og fakler. Kanskje de vakna til da, jo i alle fall Peter, for han drog jo sverdet, leser vi om. Men når Jesus sa, er det meg dere leter etter, så la disse gå. Det må ha gjort et veldig inntrykk. Der sto de redde og forsagt. Kanskje de forstod lite av det som skjedde. Og så sier Jesus, er det meg dere leter etter? Så la disse gå. Det kunne de nok neppe glemme, tenker jeg, ifra den stunden. Og så må de vel heller ikke ha glemt den skrekk og den forferdelse som oppstod da i deres hjerte når Jesus ble grepet og lagt hånden på. Han som bar to hender som bare hadde lagt, han hadde lagt sine hender på de forkomne, på de hjelpeløse, på syndere, på spedalske og sånne som trong hjelp. Hele sitt liv så hadde han levd i Guds plan, og de her siste tre årene spesielt av sitt liv, så hadde han gjort tegn og under, og han hadde velsignet så mange. De her hendene som hadde velsignet så mange, de ble nå bundet. Tenk at det kunne skje. Så skjønte vel disiplene etter hvert at de befant seg i stor fare, og at det var om å gjøre å få rømme unna så fort som mulig for å berge sitt liv. Og vi leser om Johannes og Peter da, som var kanskje litt mer modige enn de andre, og som var de to disiplene som førte dramaet videre, litt på avstand riktig nok. Og Peter, som det står om, ikke sant, som vandret bak etter, som det står på bokmål da, på avstand. I fasteboka til Andreas Fibiger, den må jeg få anbefale, og har kanskje vært borte i den, Guds lam. Den har jeg lest siden jeg var en ungdom, og veldig mange påsker på rad så har jeg lest det. Det gjør et veldig inntrykk. Og nå var vi også heldige at vi kunne komme oss ut på fjellet av og til vi, i påskehøgtida, i kombinasjon med møter. For møter, det hører påska til. Det er det viktigste. Og der må du finne plassen din. Og ikke dra til fjells for å bare dyrke sjølivet og skilivet og den slags. Men nå var vi så heldige, eller jeg er så heldig at jeg kunne få gå av og til på noen skiturer sånn. Og ha med meg denne boka. Og kunne sette meg opp i en snøskavl og lese i stillheten.
I den boka Guds lam av Andreas Fibiger så nämner han en tale som var holdt av Wilhelm Beck, en danske. Og den talen var holdt i Slagelse misjonshus i Danmark i 1901. Og der skal han ha sagt: «Den natten i Getsemane hage ble Satan narret. Da gjorde han den største dumhet han noensinne har begått. For da sa Jesus: "Dersom det er meg dere vil ha, så skal du la de andre gå." Da skulle djevelen ha sagt: "Nei, deg vil jeg ikke ha, for deg kan jeg likevel ikke holde fast på. Men jeg vil ha alle de andre." Men da djevelen tok Jesus, forpliktet han seg med det samme til å la oss andre gå. For Jesus sa: "Dersom det er meg du vil ha, skal du la Wilhelm Beck gå fri." Så ble Jesus ført videre til Gabbata, til dommerstedet, og Pilatus han tog av sine hender og ville nok helst ha fridd seg fra ansvaret. Han skjønte nemlig det, at Jesus var uskyldig. Herodes Agrippa han sendte Jesus tilbake til Pilatus igjen da han ikke fikk se noe tegn, og var nok ikke så veldig fornøyd med det. Og folkemengden var oppildnet av fariserene og ypperste prestene, ikke minst. Og det hatefulle ropet korsfest. Og så ble de med på denne strømningen, om du vil, imot Jesus. Korsfest, korsfest. Og hverken piskinga, eller tornekrona, eller skarlagens kappa, som ble kastet om Jesu rygg, var nok til å skaffe Jesus såpass med medynk at stemningen kunne snus. Men det var Guds vilje. Det var derfor det skjedde egentlig. Det behaget Herren å knuse ham, som det står i hos profeten Jesaja. Og derfor var det også bare ett å gjøre for Pilatus. Han måtte motvillig overgi Jesus til jødenes hender, til korsfestelse, dersom han skulle bevare keiserens vennskap. Så ble dommen felt, og sånn måtte Guds sønn ta vår rettmessige straff og bære den inn under Guds vrede. Det var de og min skyld som lå på han, gjort til ett med vår synd. All synd ble lagt på han for at vi skulle få en Guds rettferdighet i han, som det egentlig står i Korinterbrevet. Så gikk Barabbas fri. Og det er underlig å tenke på Bar Abbas. Bar, det betyr sønn på hebraisk. Han var sin fars sønn. Han var en Bar Abba. Og så sto valget mellom han og den virkelige Abba. Abba, far, Jesus. Og så velger menneske Barabbas. Og hva legger det egentlig i det? Jo, sikkert mange ting. Men blant annet, menneske velger sitt eget sjøliv. Han var Adams sønn, Barabbas. En synder. Han skulle gå fri. Men så er det også underlig å tenke på, ifra Guds synsvinkel, så var det jo nettopp sånne som deg og meg, Barabbasa, som skulle gå fri. Og så måtte Abba, far og Jesus gå i døden som vår forsoner og mellommann. Vi vet ikke nøyaktig hvor Golgata-høyden lå hen. Om det var på, det må jo være på Moriaberg. Men akkurat nøyaktig, nå legger det jo en klippemoské der også. Det ligger forresten to moskéer for sikkerhets skyld oppå det området, det som vi tror er Ornans treskeplass. Det er stedet som David kjøpt, og det er stedet på Moriaberg der Abraham var villig til å offre Isak. En eller annen plass der, men vi kan ikke si nøyaktig hvor hen.
Bibelen forteller ingenting nøyaktig om det, gir ikke noe oppskrift på det. Og det tror jeg for at ikke stedet skal bli dyrket. For mennesket, det kan så lett dyrke både et og annet. Sånn som kopperslangen i jørkenen. Det ble jo senere gjenstand for avgudsdyrkelse i Israel. Tenk, sånn er mennesket. Men det var i alle fall på en høgde i Jerusalem, utenfor bymuren. Og stedet, det skal som sagt ikke tilbes. Derfor har Gud i sin visdom skjult det for oss, tror jeg. Og dit bar Jesus selv sitt kors, inntil han segna under byrden. Og vi vet at Simon fra Kyrene ble tvunget til å bære korset. Og jeg ser for meg, der må Simon kanskje gå etter Jesus. Jeg tror det måtte være sånn. Og jeg tenkte med meg selv, kanskje det letta noe av byrden av korset for han. For å bli i dette bildet, hvis vi har Jesus som har gått foran oss. Og så skal vi få se hen til han. Han som har bært i vårt sted. Sånn er det i alle fall for den som følger Jesus etter. Det er godt og godt, og det at han har gått igjennom det alt sammen, ja, så mye, mye mer. Den skyldfrie, den rene, han som var fullkommen, han har oppfylt loven, han har gått foran, han har banet veien, og nå har han banet det helt hjem til himmelen. Og det er det godt for oss å tenke på. Det er gjort. Vanligvis så gikk det vel en romersk offiser i spissen for det her toget på vei opp imot Golgata. Så var det en herold, en som ropa, vanligvis har jeg lest, så ropa han av full hals, hvor det var som var det her forbryteren sin dom. Sannsynligvis så gikk jo de her to røverne sammen med Jesus, så de var tre. Og herolden ropa ut så alle skulle høre det, hvor som var forbrytelsen deres. Så kom da den eller de domfelte, og så bar de vanligvis sitt eget kors, så langt de makta det. Og etterpå så kom det i den her flokken pårørende, og det kom sikkert masse skuelystne. Og opptoget det snegla seg opp til Golgata-høyden, der utenfor bymuren. For henrettelser måtte skje utenfor byen. Offerdyra sitt blod, når det var offring i den gamle paks tid, blodet ble båret inn på alteret i helligdommen til soning for folkets synd. Men kroppene ble oppbrent utenfor leiren. Og derfor står det i Hebreerne 13 nå, derfor led også Jesus utenfor porten for å hellige folket ved sitt blod. La oss da gå ut til ham utenfor leiren og bære hans vanære. Det står at Jesus segna under byrden. Ja, vi har nevnt det. Hva var det som var så tungt å bære? Jo, jeg tror det måtte være vår syndebyrde. Og med tanke på det som ventet lenge fram, Guds hellige vrede. Syndebyrden din og min som var lagt på han. Jo, det var i sannhet en smertenes vei. Og etter Jesus og de her forbryterne, Jesus var jo i seg selv ingen forbryter, men gikk der i vårt sted, som sagt, så var det en del gråtekona som vanligvis førte etter. Og så er det som om Jesus vender seg, og så sier han det til dem. Han har et ord til dem også, som gikk der og jamret seg og klaget, og så sier han, Jerusalems døtre, gråt ikke over meg, men gråt over dere selv og deres barn. Det måtte Jesus få sagt der han gikk opp imot Golgata. Gråt over dere selv og over deres barn. Gråt ikke over meg. Og så ble jo Jesus korsfestet der da med hver sin røver, en på hver side. Og som vi vet, det anskueliggjør akkurat det som skjedde. Jesus som måtte dø for synda. Og den ene røveren som dør i sin synd. Og den andre som får dø fra synda.
Och där så är det korset som avgör din och min skäbne. Alla människor. Det blir ett enten eller. Och så läser vi då om att den ene rövern, ja, de spottar bägge två till att börja med, men så är det som om angren kommer. Han skönner det att det må vara Jesus, Messias, som hänger vid sidan hans. Han som aldrig har gjort något galet. Vi får igen som vi har förtjänt, säger han, i rättesätt den andra ubotfärdiga rövern. Vi får som förtjänt. Vi är syndare. Underförstått han som hänger här i mitten, han är oskyldig. Och så det här underliga ordet, tänk på mig när du kommer till ditt rike. En bön, ett rop. Och så vart den berga. Vi trua på Jesus Kristus. Och du, det vart en stor forskel på utgången ifrån det här livet hos de två. Rövera bägge två. Ingen har förtjänt. Det var inte deras synd som hindrade i att de kunde bli frälst. De var akkurat likens. De stod som skyldnare inför Gud. Men den ene trodde. Han fick rätta sitt blick på Jesus och så var det skapt tro i hans hjärta. Men den andra han fortsatte att spotta. Åh, det är allvarligt att spotta Gud. Till sist så kan det gå som med Judas. Nådetiden tar slut. Så var det två som kom till paradis den dagen. Det var Jesus och den angrende syndern. Men det var också två som gick förtapt. Det var den ubotfärdige rövern och så var det Judas. Och mens Jesus och de två rövaren hang där på sina kors på Golgata, så hang Judas på ett trä i den bratte skråningen ner mot Hinnoms dal, lika i närheten. Åh, för en forskel. Så hade Pilatus skrevet en inskrift på korset, Jesus från Nazaret, jödernas konge. Inskriften var på datidens tre stora världsspråk, hebraisk, latin och grekisk. Det skulle förkynnas för all världen att Jesus, han är Jesus från Nazaret, jödernas konge. Det är Messias. Och inte den dag i dag så lät inte sig näkta det. Att korsfästelse verkligen fanns det. För det var många vittna till det. Och det skedde inte akkurat i någon avkrok heller. Du kan bara se på kartet det. Du kan ju se att där Afrika och Asia och Europa mötes. Akkurat i det skäringspunktet i centrum. Där ligger Israel. Där ligger Jerusalem. Mitt i världens centrum, om vi kan säga det sån, där behagade Gud att offra sin son till ett vittnesbörd för hela världen. Och så var det kungjort på förståeligt språk. Och det var stadfästa med under och tegn. Då Jesus hang på korset så var det mörkt på höjlys dag. Och förhänget i templet revna, läser vi om, från överst till nederst. Det tordna och det lyna. Jorda rysta och många döde stod upp ifrån graven och visade för många i byn. Det läser vi om. Jo, det var mångt ett vittnesbyr. Om att här var det något helt speciellt som skedde. För ingen ska vara i tvil om att här döde himlens kongesön. Och hövedsman vid korset han måtte inrymme det har nå sannerlig. Denne var Guds son. Jo, så vart profetian uppfyllt. Soldaten kastade lodd om kjorten till Jesus, akkurat som det var förutsagt. Jesu ben vart icke brutt. Nej, det vart stocket ett spyd i hans side. Allt var förutsagt. Akkurat sån skedde. Och han vart lagt i en rik mans grav. Josef från Arimatea var sannsynligvis en rik man, men det har en annan betydning också. Han var hos en rik och sin död, han var hos sin far trots allt. Jo visst, han var förlatt av sin far då han måtte smaka dödens gru och förtapelsens gru. Men
Han var tross alt i pakt med Faderens vilje i ett og alt. Og i så måte så kan vi godt si han var hos en rik i sin død. Han var i sin fars vilje med alt han gjorde. Det var en del kvinner der ved korset. Så vi leser om Maria, Jesu mor, hun var der. Og hennes hjerte ble sikkert gjennomstunget, akkurat sånn som det var sagt profetisk av Simeon i tempelet, da han holdt Jesus opp i armene sine og velsignet dem. Maria Magdalena var der. Og det samme var Salome, mor til Jakob og Johannes, de her to apostlene skulle bli. I tillegg står det om Kleopas, eller Klopas hustru, sannsynligvis kona til en av Emmausvandrerne. Og det står nevnt ei Maria som var mor til Jakob den yngre og Joses, og sikkert enda flere med dem. Men det var flere som var til stede ved korset. Det var kanskje noen ypperste prester og skriftlærde og en del eldste der også, for i alle fall så spotta dem og sa, andre har han frelst, seg selv kan han ikke frelse. Han er Israels konge. La ham stige ned fra korset, så skal vi tro på ham. Har han satt sin lit til Gud, la nå Gud fri ham, om han har behag i ham. Han sa jo, jeg er Guds sønn. Sånn leser vi det i Matteus 27, 42 og 43. Det de ikke visste, det var at de uttalte en stor sannhet. Det var jo så sant som det var sagt. Andre har han frelst. Det var jo derfor han kom. Og andre har han frelst også ifra den dag. Og kanskje sett du og her som i takknemlighet til Jesus. Ja, kanskje med bevende røst. Er det sant, må du si, jeg er en av dem? Frelst og på vandring mot himmelen. Jo, andre har han frelst. Det var jo så sant, så sant. Og så spotta de videre og sa, seg selv kan han ikke frelse. Ja, nettopp det. Han måtte gå i døden. Det var ikke noe vei utenom. Han kunne ikke frelse seg selv. Det hadde vært fånyttes alt. Og uten at de visste, så bar de fram denne her sannheten. De mente som spott. Men Gud, han styrer det sånn som han vil. Og her ble det sagt, andre har han frelst, seg selv kan han ikke frelse. Jo, det var derfor han kom. Han måtte ofre seg selv. Så seiret Jesus, ja, han hadde seiret tidligere også i ørkenen, da han ble fristet. Han seiret over djevelen. Det betyr ikke at han og vi som kristne er fri denne anklageren. Etterpå. For Satan, han gir seg ikke så lett. Han kommer med sine angrep. Og han kom også til Peter. Og han benytter så mange han bare får anledning til for å angripe Jesus og Guds barn og de kristne. Jo, du kan være sikker på det. Satan var til stede når Jesus hang der på korset. Men han er en slagen mann. Og vi kunne ha nevnt mange andre ting. Når Jesus ba for sine fiender på korset, forlat dem, for de vet ikke hva de gjør. Alt det her vitner om at han var tru til det siste. Og han så sin mor, og han så disippelen Johannes stå der og sa, kvinne, se der er din sønn. Og til Johannes, se, det er din mor. Han hadde omsorg til og med for sånne, skal vi si, rent praktiske ting. Å, for en Gud vi har. Han har den hele oversikt. Han vet om den minste ting. Og her ser vi at han nå ber for sine motstandere. Og vi skal ikke utmale det som skjedde på korset. Men vi aner det at det var en veldig kamp som har utfoldet seg der. Når Jesus hang der i dette om et sted, var villig til det, frivillig ga seg i døden, og inntil han kunne rope ut det her fullbrakt. Det var som om
Jeg vet ikke hvordan jeg skal få uttrykt det, men av alt som har skjedd her I denne verden, så det ingenting som kan måle seg med det øyeblikk. Da Jesus ropet triumferende ut, det fullbrakt. Det var ferdig. Fullkommen til frelse. Og han sa, far, I dine hender overgir jeg min ånd. Det kunne ikke være lett for dem som sto rundt der året I tvil lenger. Og som jeg nevnt, høvedsmannen han sa det, han jo sannelig, denne var Guds sønn. Det må ha gjort et veldig inntrykk. Jo, nå har Jesus Kristus gått inn I helligdommen, som det står I Hebreerbrevet, en gang for alle, med et fullkomment offer, som gjelder for alle tider. Forsoningen fullført, og Gud fornøyd med det offer som Jesus brakt på våre vegne og I vårt sted. Så har Kristus frikjøpt oss, som det står I skriften, fra lovens forbannelse. I det han ble en forbannelse for oss. Forbannet hver den som henger på et tre, står det I Galaterne 3:13. Og det var Jesus som ble gjort til det. Han måtte smake Guds vrede og bli forlatt av Gud. For å kjøpe oss fri ifra den evige fortapelse. Hvem kan forstå det? Hvem kan begripe det? Det som skjedde på Golgata, det kan vi aldri fatte og begripe med vår tanke. Ja, hvorfor, kan vi spørre oss, har Gud valgt denne forsoningens hemmelighet med det syndsforlatende blodet og den stedfortredende lidelsen? Andreas Fibiger, han spør sånn han også, I denne boka som nevnt, og så fortsetter han. Du skal se på Golgata med troens øye. Se på Jesus som han henger der I sin lidelse. Se at dette led han for din skyld. Og I samme bok så skriver Fibiger, der hang Jesus, forfulgt av Satan, forkastet av sitt folk, forrådt av sin disippel, foraktet av romerne, forbannet av loven og forlatt av Gud. I ditt og mitt sted. For de skyld, han ble et sonoffer for deg. For de skyld ble han plaget, slått av Gud og gjort elendig. Ja, det som han Benjamin Georg Sporon skriver I sangen fra 1777. Naglet til et kors på jorden henger under vredens torden himmelens Herre og Guds sønn. Selv den eviggode fader han I kvalene forlater, hører taus hans angestbønn. Å, la aldri noensinne korsets tre meg gå av minne, som deg frelsens fyrste bar. Men la kors og død og smerte tale, rope I mitt hjerte hva min frelse kostet har. Da den store predikant Charles Haddon Spurgeon, om vi kan si det om et menneske, stor predikant, man kan misforstå det, men han var en benåda, gudbenåda forkynner. Da denne predikanten lå for døden, så sa han, og hør nå, Kristus døde for meg. Det nok for meg å dø på. Kristus døde for meg. Det nok for meg å dø på. Kjære Jesus, vi takker deg for din gang til Golgata. Og må du ta hånd om oss, Jesus, så vi blir evig frelst og berget vi også for å være med til paradis. Skulle det være noen som ikke hører deg til, så må du ha ettermøte med vedkommende. Og vi ber for bygda her vi samlet, vi ber for våre etterkommere. Og om vi kan få bli I himmelen sammen, vi som var det her på jord. Amen.